Takk, takk. Deres Kongelige Høyhet, stortingspresident, statsminister. Ærede forsamling, hjertelig velkommen til NHOs årskonferanse 2017. Og for en dag dette skal bli. Ja. Vi har veldig mye spennende på programmet her i dag, og vi skal prøve å lede dere gjennom dette her så godt som vi kan. Hvorfor oss? Er det kanskje mange som sitter der og spør, og ja, det er mange gode grunner til det. Så da tenkte jeg det var ryddig at vi kanskje presenterer oss selv litt ordentlig først, og vi kan begynne med deg, Bård. Takk skal du ha, Vegard. Ja, hei. Jeg heter altså Bård Ylvisåker. Født i 1982, og det er ganske gøy, for jeg er også 1,82 cm høy, så det har vi mye moro med på kontoret. Fritidsinteressene mine, det er klatring, data og være med venner. Slurvet litt grann med prevensjon som ung, det betyr at jeg ble far allerede som 19-åring. Så nå har jeg 3 barn, men det blir ikke flere, for jeg har nettopp kuttet strengen. Vegard! Takk skal du ha, Bård. Yes, mitt navn er altså da Bård... Nei, det er det ikke. Ta denne litt. Mitt navn er Vegard Ylvisåker, storebroren til Bård her, født 1979. 1,74,5 cm høy. Kanskje ikke like artig i første øyekast, men hvis vi stokker litt om på bokstavene her, så blir det ganske humoristisk allikevel. Fritidsinteresser er flyging, MSN og logistikk. Har også kuttet strengen. Oppstod litt mer komplikasjoner med meg enn med lillebror her. Mest på grunn av litt manglende informasjon fra helsetjenesten der. Så informasjon er viktig, folkens. Ok, Bård. Ja, da er det gjerne noen her som kjenner oss fra før i forbindelse med underholdningsbransjen. Og ja, vi har drevet med underholdning. Men det er jo først og fremst innen coaching og teambuilding at vi har bygget oss et navn. Så det vi skal gjøre i dag, det er å spørre oss, hva kan vi tilby en bedrift som skal legge om driften til en mer bærekraftig løsning? Og der har vi utviklet et program som vi kaller forebyggende justering og endring innen energi, resirkulering og teknologi. Eller fjert, som vi kaller det. Men hva er egentlig fjert, Vegard? Ja, hva er egentlig fjert? Fjert består jo av veldig mange spennende moduler. Vi har ikke tid her i dag til å gå igjennom alle i detalj. Men vi skal likevel se på noen av de viktigste modulene. Og kanskje den aller viktigste modulen er... Planlegging. Det viktigste en bedrift gjør når de skal legge om driften, det er å lage en god plan, sette seg klare mål. Det trenger ikke være veldig komplisert. Bård? Takk skal du ha, Vegard. Takk skal du ha, Bård. La oss ta oss som et eksempel. Vår bedrift, når vi gikk grønt, så satte vi oss 4 klare målsetninger. Det var at vi skulle være en nullutslippsbedrift som tilbyr konkurransedyktige CO2-neutrale alternativer. Vi skal jobbe fokusert inn mot miljøvennlig ledelses- og organisasjonskultur, MILORG. Så skal vi operere i et klimaneutralt segment med en grønn og bærekraftig helhetsvisjon. Og så vil vi ha en sånn elektrisk stiftemaskin som vi kan bare få det gjort. Bård? Flere og flere bedrifter må jo nå legge om driften for å imøtekomme en verden i utvikling. Sant? Det nytter ikke lenger å selge honning hvis det er slutt på biene. Da kommer jo gjerne bedriftene til oss, og så spør de hva skal den nye driften da være, ikke sant? Det kan være forvirrende. Og jeg kan ta et eksempel. Lundin Petroleum, de kom nettopp til oss, og så sier de hva skal vi nå drive med, ikke sant? Hvis det tar slutt på oljen. Og da kjører vi det gjennom våre verktøyer, og ser at det ikke er så mye som skal til. Du bare stokker litt om på bokstavene. Erlend Plutonium, sant? Og der, nå har ikke de svart på henvendelsen, men vi opplever det som en positiv dialog. Men er det mer konkrete tiltak, Vegard, som vi kan ta tak i? Ja, konkrete tiltak. Der vil jeg igjen nevne et eksempel fra vår egen bedrift. Vi har jo veldig mange instrumenter som vi bruker i vår virksomhet, både i studio og på konserter. Men selv om disse lager veldig god lyd, så forbruker de enorme mengder med energi. Og dette vil vi komme til livs. Så derfor er vi inne i en prosess nå der vi skifter ut alle instrumentene våre til økologiske instrumenter. Og... det skal vi gi et litt eksempel på her i dag. Hva skal du spille på, Bård? Kan du forklare det? For å være helt ærlig, dette er en grønnsak som jeg kjøpte borte på Grønland. Og der har grønnsakene veldig lange og kompliserte navn, så jeg vet ikke helt hva det er, men jeg tror det er en slags søt potet.
som vi da har drillet hull i, og så er det et saksofonmunnstykke. Ja. Hvis du har gått for en mer tradisjonell løsning. Jeg har gått for en mer sånn tradisjonell gulrot i turnips. Og her hadde vi da tenkt å spille en poplåt, Meghan Trainor sin All About The Bass, til dere i dag. Men Bård sin søtpotetklarinett skar seg litt i kveld, så vi kunne ikke helt prøve på det. Men vi skal se hen det bærer, så får det bære eller briste. Ok?